Hejsan, idag är jag på väg till 4H-hytta på Eidså. Detta blir en käck tur i snöven, så bli med på tur! Idag har jag med mig min bror och kärasten Anna Pia. Helt i begynnelsen av turen så var det en kjempefin gaphauk, så den skal jeg legge på ryssa mi. Turen fra parkeringsplassen og opp til 4H-hytta er på nesten 1,9 kilometer. Det er en stigning på 253 meter, og den er gradert enkel. Så det er en fin tur å ta med familien på og sånn. Den ble bygd opp av 4H på Eidså i 1974, så den har nå stått her stund. Den er åpen for alle, så det er veldig viktig at folk rydder opp etter seg og viser hensyn og holder den ved like når de er her, sånn at det er mulig å komme tilbake til den. Her er stor bålpanne ute som du kan sette opp på sommerstid. Peis er her, så ta med litt ved og fyr opp. Her er kokeapparat med noe kaffe og sånn som du kan bruke. Og så er det en veldig koselig hytte. Så det er bare å komme og bruke den. Her er også masse fine turområder i området. Så du kan ta denne her som en sånn ventestasjon og varme deg litt, og så gå videre etterpå. Så liker vi hytta, så ligger det en fin utedo som man kan bruke. Da tar vi turen ned igjen. Dette var jo en kjempefin tur og en så fin hytte. Så her kommer jeg garantert til å komme tilbake til. Og så håper dere likte... Oi! Håper dere likte filmen. Og hvis dere gjorde det, så er det fint om dere... Abonnera på kanalen min, for det hadde hjulpet meg veldig. Og så snakkes vi på neste tur. Ha det bra!